Heime og i Vallaløy heim for folk som rakt av alvarslig og sjukene Alzheimer. I den skipanen fire mynden, og det mestjer at det skal være et livande heim ved planten og jorden, og bøten skulle tøyma å være her. Og en vanlig røkterheime trutjar plavor, og det einseme, tjeseme og hjelparløse. Hesen røyner de av fire bøtja og i Vallaløy. Bofeltet skal være vi og til daglig arbeidene, og av tog av nekv så ytla fire at de ikke klarer å fære ut i samfunnet, så gjør de nekv fire å få samfunnet inn og hjemme. Henta sending fylter fyra av bofolkene og hjemme. Så, så. Ja. Jeg sitter nu og vet ikke rettelig at det er vatten her. Alvara? Ja. Og at det her nu skal det fra køyre og i. Skal jeg oppleve til å se ham? Ja. Elzebeth kommet av vidtja mammosuna, Bino Dahl. Bina ble sjuk for minst 16 år og søgjene. Hun var lakna fru i Vestmanna og ordnet på pyrene til mannen. Hun antja, men hun trodger døter og nekv om og bød. Det kommer noe om at jeg sitter her. Jeg vet ikke, det er ikke bare ute, det er bare tid inn, og det var så... Vi kan tjekke han og ferne på bordet, vi kan tjekke han og ferne på bordet her, så er det ikke. Nei, slikker hun jo, da sitter hun av. Tjekke han? Nei, det er som bare badene som... Dokken, hun sitter her. Nei, badene som... Badene sitter her. Er det her også nå? Ja, jeg har badlet. Og er det uilet jo hos den her? Ja. Og så kan du tenke deg at vi er så kjemme folk, hvis du vil se ham. Hva som sitter her og stappa. Og jeg er så klar. Mamma visste vel at hun var ferdig ved akkurat. Jeg var ikke hva hun visste, men hun visste at det var gale. Og det er ikke for en 18 år at jeg skilte gå så rævligt om man var for tann som stender ut og vet at man er ferdig ved affæra. Ut i myskret. Kjenner du han? Han er som blir gammal. Vet du hvor gammal han er? Nei. Han er 6 og furs. Hva sier du? Det var den. Å god, det var jeg gammal. Han skulle gå om 2 erst. Jo, jeg er gammal. Jo, du fikk 4 furs i august. Ja, den. Altså, jeg har også slett ikke omsorg vi alltid. Nei. Det her var god. Tøyen renner. Det eneste jeg er til meg, og jeg har rønt å gjøre. Det er at jeg har sett meg som en marsk, at jeg er ved trusk, eller jeg har rådt opp i alle mine ting, og så at det er klart affæret, bare så og så. Og det er ferdig. Ja. Haltis, leieren av Vallaløy, av ved til Alzheimer-kanninger ved Dia Hansen. Dia et av bofolkene i Vallaløy. Dia jaunan til kanninger for å utgreina sjukene og vite hvordan hele vavren virker. Er det her at vi blir ferdig? Ja, det vet vi ofte. Det er alt. Ja, vær så god. Kom til bare inn. Ja, så hadde vi for bare gongt. Ja. Først får jeg be om navnet, ja, Dion. Navnet, men det er Andreas Hansen. Andreas Hansen. Ja. Hette, vet du, mamma min og pappa min. Pappa min nå, nå er det godt. Og lengst sier det. Har det bare alt så svært, ja, da. Hette, kona min, hette det, ja. Det er stort søgjent i jeg fikk stedfest Alzheimer. Han er en velfyre kroppslige og minnest vel alt det gamle.
Men hovast han ser fruskur ut, så han så sjukur at han må byggva og i vattla løy. Han ser høysene? Han kan bare hønner bare få. Og hønner? Ja, for det er hønner. Det er hønner, sikkert vi, ja. Dia hefur bú í Kollafirði ta mest av lúvnun og hann hefur silt nekv út í verna. Hann ankje meur men hefur fimm börn. Hans er áhugamál eru að ferja út á fjörðin að fiska og að fóast við jör. Og hann hefur altíð gingið nekv í kyrkju og í missjónshúsnum. Men hófast hefur verið gjort nekv fyrir að búfölkinn ekki skulu tjíja sig, svo það ólúti fyrir Dia, því hann så vel fyrir og sterkur líkamlega. Tui hefa starfsfölkinni í Vallalui, Gjörstani átala við böndan í Hónadali að Dia kemur út her að arbeja nekra tómar vikuna. Du kan bara febana, febana. Oj, sinne le på. Ja, det är det alltid först. Grannen. Ja, har vi alltid hinner det här var. Hinner väl ut när va? Sopa undan nejten och illa klivja sa jag. Ja. Bera tö och tära och nej och nej och nej. Bera tö och tära och nej och nej och nej. Mæren nylig flott inn av Vallalói. Hon tjejuhållfjärs år och hever vært sjuk i nøkker år nu. Hon ikke gift, men hever en vin som ofta og vittjar. Mæren og jeg hava tjenst. Jeg faktisk var en vore bøten, hon platt av å være santi og ferat. Mamma hennar atten santi. Hon ikke bøten. Hon var kontordamma tja Paul Hansen og i nøkker år. Her var hon en stjøtna, sier hon. Henne domte alltid vel å dansa, spela bridge og ferast i Sør-London. Værst det heldig du at hettar i godt, slepte vi i besøndsjene nå? Og kvila det? Jeg heldig du ikke. Jo, jo. Bæsta ekvilja veik nå, så familjen om henne at la tøyne. Ja. Hun 3,5 år, hun ikke, men hun 5 bøten. Hun bor i Kvitanese, hun i handel. Jeg mener ikke jeg går, akkurat skal man si. Jeg tror så er vi har gjort og trønter ut det. Sånn, ikke sant? Ja. Ja. Og det er akkurat man nyan 17 ut det er et morgen av utkjatt det. Så. Ja. Ja. Og er noen ble sjuk, hei jo nekv tjør, og vekran orsdager av Kvitanese. Dia hefur størstu ærinna av at orsdagarinn og Vallalói så vekur. Til hann som hefur gjort det mesta. Men nu orsdagarinn lífur og haldes lægjarinn heldur at det tøy at Dia hefur verið úr ringulega og í sænast nefn. Men svo sko stort lið við hattu það fyrsta hann hér. Það fyrsta ári. Hann hefur ólúti að genga upp húi.
Han må bruka sina kroppslige styrke bedre, heldur Haldis. Haldis hever en atlan. Hun atler at Dia og Karlon, husa vøren av Vatlaløy, skulle gjøre en donnohil av styrken som ligger nian fyrir Vatlaløy. Du visker jeg så glad for det, Dia. Men først måtte jeg ha løyve fra kommunene. Jo, Dia, jeg kan prøve å ringe til borgerskjøren nå. Ja. Vi har stand til her, Bøya. Du stender bare her i kammer, Bøya. Ja, hei, hette er Haldis. Du er ikke fra ham nå, vi vet la løy. Er Hegen å treffe? Han er ikke inne i løtene. Fær til fånda, Kjønne. Hvem nummer er det? Takk for det. Ja, alt leie. Bye. Ja, er Hegen? Ja, hei, heter Haldis. Tusen takk til. Få noe sånn slag. Att lägga på. Stråkla, jag är rätt läge. Nu är det väl så som det ska, så när jag skulle vi gänga. Alla tror att de misspetter. Så först bärkliga, så får bita för bita och varje ögnas för vart en stor sorg. Fadas. Nei, ikke nå. Sørst du det i speklen? Ja. Sørst du? Ja, det var ikke sørst. Jeg tror det er som ganger her. For jeg vet ikke om du har en skjøpinne. Vet du alltid har flekt her, Binne? Ja, det var så kjørt. Så flatt er vi, Binne. Du har vel alltid sett her i kjøl, Binne? Ja. Ja. Mamman är han som ansar efter så inom bödnen och hjälper dömon och överhöver visst du ska täcka räje av din föräldron. Det är förfärdligt. Det är skoffra naturen av öjmannis. Ja, vi gröna vi är någon. Ja, jag tror det är gott när man hickar det till följtjum och ser så nöje. Han tar med henne for eldre, så jeg er for grønne. Ja, og så kjører vi en liten topp. Så sier jeg finner ikke noe her, Albine. Det er ikke øyne rundt henne. Ja, det er morgen nå, ja. Men hva er begynner for jeg kjører at den dag vil jeg høyte trøtt, så? Ja, så finner jeg ikke noe etter, så jeg har en egen skjøt. Ta i det blivet som bøten, så måske du takke til arbeidene og gjøre det som best for deg. Vil du sitte til speklen om min, ja? Ja. Ja. Ikke? Så sier jeg. Det er du og øyelig vel her i Vatlaløy. Det er for å utvitte om hun imest dø, oppleve imest. Det er synsja, det er lese. Og alt er å gåar upplevelser. Så fin, så fin. Vi kan nog synka attor, så gänga vi så gott. Vänstra, högra, vänstra, högra, det är rätta läge. Vänstra, högra, vänstra, högra, rätta läge. Hva årstall har vi nå? Ja, til... Hva årstall? Ja. Jeg vet... Det har vi... Årstall, det har vi... Det har vi ikke så bra, altså. Nei. Kan du rette hjemme? Jeg held at vi er 1900, eller er vi 2000 årkost? Jeg sa 2000 og 2030, hva er det også? 2030, hva? Ja. Det hjelper mot i ensemnen å få av vitsjen av beste av vinen som er noen syvarm. Han er eisen i nærmeste grannene og i Kotlafire. Hva er det? Hva? Jeg sier ikke det just det, ja. Ja, det ser så ut. Det ser så ut. Ja, ja. Jeg synes ikke det er av tid. Det ser sånn av. Ja, på skolen. Og på skolen, ja. Norge,
Ja, ja, hitt jeg av og til, ja, ja. Og sånn i trafikkvenn. Etter jeg røpet til den fra stikken. Og ikke den hørte du med det. Minns du ikke? Ja, jeg håper. Du er så sa han når du kallar det. Ja, jag tycker ja. Ja. Han pjuttar hit och väntar så sa han så sa. Och vi fick en ljud till mig så vi gjort han. Han är inte som en värmande eller sånt där. Att det. Och att han har vara som man säger bland dessa falchen här vad han har då. Nei, han ble å si opp til meg noe som er at det eneste ånden han kan ta seg normalt, eller ordentlig av meg, og det er det som arbeider. Det er det han ikke over på den måten. Kom, ja, det er bare rotbilen der. Sivar forbi tur vid dia, for da har man honom vel. Og belte, hva spenner du da? Der har du natt nok. Alt som få stedfest Alzheimer missa køyrekortet, så godt er det her en vimmann å føre biltur vi. På båda sida og avgang fra skipa sida. Ja, det er sikkert. Det gjør han gav og krefter. Godt av til å bli av det, ja. Det er sterske jeg kunne gjøre nå. Båa ratter. Ja. Då gott, ja. Den har bjattna kräfter, det är säkert. Du vill inte kvar sjön och checka tojen då. Det är ju så han är så väldigt klocka med över på tammatan. Jag vet att han checkar till skipar alltid. Skipar, ja. Han checkar helt stort. Jag alltid var bäst. Elna, som hever arbeidet i Vatlalu, kommer av vitja ved døttrene til at damer tar med gamle. Oi! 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 Vi skulle giftas. Skulle det? Bare søtta var det. Ikke knu på en av vi. Det er det som du tok på sida. Nok sånn. Nei, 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 nei. Ikke tjening. Nå var Paula og gjør utbyggven Alzheimer Rajeve og virker som utrivsleiere i Vatlaløy, har jo gjerne vendinger ved bofolkene og stimpratere forelager. Jeg har kort forskjellige ting å gjøre. Ja. Ja. Og det er ikke lov å lure, men man kan stenge håndene inn i denne påsen her, og så skal man føle etter hvite og kvete. Ja, her er forskjellige ting. Altså, det skulle hjelpes vi å varve ut av tørre eksistens, altså. Og til mitt land kan man ha sansestimulering. Takk bare for ting. Ja. Men det her vanlig her er veldig kanele. Prøv å lukte, Ragnhild. Ute man sjøene. Nei. Prøv ikke å få lukte denne kanel. Ikke på ute i hans. Bare lukte til det. Hva er det hekta? Nå vil den her til for å fortelle mer hva man bruker hekta til. Pint! Ja, det kan man godt. Ja. Ja. Men jeg har alltid til at man kan godt spille og spille. Ja. Men så sier man akkurat. Ja. Så sier man akkurat. Nytre hente et eller annet. Nytre hente. Ja. Tertum mynner, banker så vært og åker. Altså, jeg føler det som løyve krakulerer. Altså, det er ikke ondt. Simpelthen. Det kan jeg alt vondt. Så jeg føler det. Og de har det forferdelig ringt, særlig under perioder hvor de ikke føler at de kan styre tingene selv, og de er godt klar i hva det her er ikke godt.
Alltså och det vet jag gott att det glömma och tanken om att det skulle komma in kanske ett ädelsheim och inte klara sig långt att det har det där förfärdligt riktigt. Och ja, det kan vara chatt och det kan bli aggressiv och det ja. Eller nek blev deprimerad ja. Som man kör sig till att det blev deprimerad. Ja. Ja. Hej, kan du? Jag har tagit Joanna. Så rätt. Nej. Vi är bättre vi än så. Mæren hefur lúti sjálfs á lit. Hon veit vel at hon sjúk og røynir að skæva og dýfir sunni brek. Tir harst og tøy hon ofta kjett og kjennur størst vonløse. Tei hefa starfsfolk af hund her til røyna finn ut av hvordan tei kunne hjelpa mæren bortur ur vonløse noen. Så mæren råkne vi er nok veri en aktiv dama hver hun er ikke ganske nekko på i hus her alt. Etla haft a pett inne og hon er røyja ordelig og... Det er annars å si, det er trotlega vi at hon var ute for utom nottena og fatt i uta og det er slett ikke veldig så gjerne. Hon var blek opp i nottena, altså hon kjemmer ofte opp og så ser hon at okre er så full leks hjertet. Du er heldig du husker okto i at som en kjeise? Ja, det er alltid jeg at mer enn kjeise. Men dansa ju till det gärna. Ja, hon älskar att dansa. Och Marley, tänk oss att jag tackar vi att hon älskar att dansa. La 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 la
Nei. Hva mer? Mer enn det klar. Du må danse for mer. Nei. Du må danse. Jo, du kjenner jeg å skokke, hva? Hva vil mer gjøre som sier hun? Hva faen er så? Og Jesus er alle tider så godt. Hva er alle tider så godt? Ja. Ok. Det var godt. Så sier hun til. Så ferder vi til. Ja. Og Jesus er jo mye. Nu får jag spela dig om tröjting, eller en nämne tröjting som du så ska täcka upp efter mig. Om man har lötet så spela jag dig efter om dessa tröjtingarna. Det är liklar, bok och blöjantor. Liklar, bok och blöjantor. Ja. Tjejer du dig ofta? Jag röjde inte att tjeja. Det var inte så, ja. Så passa gas och dom. Känner du dig ofta hjälparslösan? Det gör jag väl mest, ja. Att man får det att sända det. Man har bruk för att hon är där och hjälper. Och ska hjälpa till. Ja. Ja. Tog du damer väl att komma ut? Jag tog damer väl att komma på skillnaden. Ja. Det är det. Så det är inte så att säga att du helt bara vill för att höjma? Nej, inte direkt. Nu blir det om att täcka detta papyrer. Vi har högre hånd, lägga det samman av mine och lägga det av golvet. Läsa det som stämmer dig. Lock ögonen. Ja. Kan du göra det här östnä? Ja. Tack för det.
Ja, Marco. Ja. Hva er han plass på etter du så stedet? Ja. Han tjekker nye for rundkorsene og sms. Dia rymdor. Han fyr ofte turer, og til jeg hiver han selv vant til løyve til, tog de som bygg var i Vatlaløy, har vært frelst seg å komme og fjerde som timelister. De har avtalt ved Dia at han skal teke GPS-eren og passe årene han fyr ut. Han plier at minnes det, men i det har han glemt GPS-eren, så nå så ikke at det ikke hver han er. Karlon Husavøren fyr ut å lete etter noen. Hvor er det marknad til Sveinen og fyrre deg? Da kom jeg gangen til her, og så greier jeg en evn igjen etter gøten her nye når vi snikker av virkene der. Vens, gamle vens. Nei, han ser det på om gæren er her. Han tjekker seg fast da. Han stender ofte i busskullen og skal jo gjøre bussen til Kotlafjæra her. Så bonger han her seg vanlig leien her til. Jeg har alltid bra døtter som bor i Svenka. Hun bor her i Vri og i Gundadal i Eisen. Mæren hever alltid elsket å danse. Anja og Arbeir og Vatlaløy er begynt undervise i Sumpa, og de får til hoskottet å teke mæren vid til Sumpa. Kanskje er til han nægget for henne. Velkommen, Sumpa. Vi begynner å søste tørskvøl. Så du tar denne rødkjøl i kvøl, ikke prøve. Man setter ikke kvøl på etter, man står på bøst vei. Man skal ikke kvøl på bøst. Vi skal ikke kvøl på bøst. Det kommer en eilig kvøl. Nei, jeg vil ikke ta det. Jeg vil ikke ta det. Jeg Bøynene kunne ikke mer. Men er det ikke stolt av suttjene? Jo. Ja. Det er det. Og du som er damer så godt å danse med det. Ja, men jeg kan danse. Ja, valsa. Ja, ja. Det her er mer strøm. Ja. Men stolt litt av hvis du kan snøyte av hitchet. Ja, det er mye. Ja. Det er tog da damer med det. Nå er jeg ferdig etter å danse.
Sætne ver han funnen og kotla fyrir. Han var ferna vitja døttrna. Det er nekka vi malen at innfærta, altså hvordan færfer han da, det som jeg sier. Han, ta første året sitter godt, og ta neste ikke godt å ta trea. Det vil si at det er tre til første årene vi sier, som han skiller. Hvis jeg sier at dette tror jeg kaller for, altså Birgit er ikke hjemme i vinskiften om han. Jeg sier det via, og hva er han? Det første han gjør det, det er klart at han får komme. Birgit kaller for det. Det fikk han. Han fikk ikke det at det sier hun var ikke hjemme. Så han ikke måtte fjerne han. Så det er alt at han passer øde godt på alt som han tar seg. Hva er det om du kan danse en jakk på det? Marion, hva er det om du der? Øyelig er godt. Jeg kjører ikke. Hæ? Øyelig er godt. Å, Jesus, vi får alle å danne det her. Mæren minnes ikke at hun var å danse i jakk på det. Her at remote helt onker annars er minnes det, håvast hun ikke var vi. Musikkene var så herrer. At man fikk ordentlig ilt i øynene. Ja. Jeg visste jo ikke. Ok. En rikve av feltet. Ja. Ja, her kan du se det. Hva slår du med hjerte? Jeg vil kjøpe meg for skolen. Det er slett ikke. Jeg vil høre ikke. Var du skolen til å holde? Mæren er kjett, og hun ikke minnes at hun var å danse i jørkveldet. Men kjøtt vil leie betur. Hun skal dekke bord til fredagsmorgonmaten som er kvann mikomorgon, og teater hun betur enn akkur annar. Å, Jesus! Ja. Og du kan se vi etten, han tror tenk du, altså se vi etten sås opp. Så lesner, så lesner, og så te, og så te, så lesner, kjenner? Ja, og så, ja, og så kjert du så lesner, som er kremer, sant? Så läs. Nej, det är inte så. Bofølsene skulle slippe å gjøre omsorgen, og ikke bare mottake omsorgen. Så la jeg slippe til ondene å kjenne seg hjelperløs. Kjærri ætla Bailey. Hatt Bailey, ja. Dia er spentur að vita Heiðin Mortensen, borgarstjórin í Havn, kann hjálpa Tæmon að fáa donnugær í Vallalói. Ja. Jeg fatter stikker nye han fire. Jeg håper jeg tar sånn god måte da. Nå, det er lykker vi, men... Det er nærvekkens omsida.
Och när värst det? Då kan det ju vara mera vi kommer inte. De tar som i den här hava och nervös är det. Ja. Hur skulle du snacka iva? Och det ligger brack under brugger. Ja, så så ja. Tion som ung? Är det Tion som ung? Du måste spela med dig, var det inte så ordentligt. Det har ju blivit arga vid tonnorna. Jag har fått vara så ordentligt och allt det var. Och då nekade hon att hon var Jesus skulle ha ett färre runt vid omkron. Ja? Hesen dronor över i handen och han är på mannen. Jag sände en liten bin och visade någon stor och tonnor. Alltså, det var inte pent. Pappa blev sjuk. Det var det när tog och han blev värre och han kom av sjukhus och han döde. Min mamma är det alla tog när värre till hon är er. Så att hon inte är så är hon er. Inte ordentligt böden, men vi låg alla låg som böden. Skåp i böden. Ja, vi hörst. Vi har fortalt ena för att du har besök av drottning Ingrid. Vad spurte hon till honom? Jag är så sällan. Kan jag komma in och nätta mig lite? Det var tiden fortalt. Det är ett här på utan att sitta och känna jag det rätt. Vurste till henne runt så i husen om Västmanna? Nej. Lacknehusen om? Jag är väl Lacknehusen om jag bor här. Och drottningen hon blev vurst runt. Ja. Det var så dejligt det var. Och så följde jag mig så stolt om, tyckte vi drottningen. Einligur og jeg skapa løyv og gleje i vallaløy er at ekka funt opp vi kvittun dutje, stjerinjåsson og vinne og så halta varslom. Börja med svartorna hemma. Sanker og danser gonger så listliga. Hovast er en vanlig tusdauer og klokkan er bare ett om det igjen. Det hjelper opp av leie at de og kameran og spiller til dans. Johanne, ta nevnt jeg tror ting for det her. Ja. Minnes du at jeg var? Det hade jag inte. Du minns inte ännu? Ja, ja. Jag tänkte på mig och... Det ena att det var liklar. Och liklar, ja. Ja. Minns du hinna? Kärk med oss, ja. Det här var det också. Liklar. Bok. Och bok, ja. Det sista det var. Det var det. Det var blodjantor. Blodjantor. Ja. Folk som är blind dement, de missar identiteten, ja. Och visst det är näka som kan samla det samman
så det forstøyen til dem. Vatlaloi hever sammen ved øren og i havnene som hever Alzheimer, gjørt bøtkar, her det hittast og minnast sammen. Og i det fører til nyan av fotmennesavnet. Dia damer vel hesser utfører. Han minnes vel alt det gamle, så det styrker han seg kjølsa litt og gjør han klien. Han tar halmer den här, va? Det är halmer, ja. Det är det här. Viten ständer då. Och viten är då här, ja. Och kronometer. Han tar kronometer. Här tar man väl ord som den här vetsen. Han tar en klocka. Ja, ja. Det är man kör, man kör. Och den här. Det är inte någon han. Ja, det är kommer oj där. Ja, ja. Men va? Har lockat in där. Har lockat in där. Ja. Ja, han har lockat in där som är det här. Ja. I think it's wide all world near Schenko. Ja. Och så tog han undan. Ta fyrra Schenko och ta bredt all world i Schenko ta. Och maskinen slog back. Och så öste ni gör skorstan vet som är runt han om dig. Vita kvätte katte är det snacka om man hjälper dem för att tryna och samla det samman lucka som att tryna är det fulla ett heter näka som te vita näka om och te makta. Hjälper dem vi att ha ett identiteten och ge dem själs vidring och själs födelse. Ja. Så har vi ett nyo. Ja. Så får jag be vaknan och be haltes kom in. Det ser ut som att det är mitt syns och du får att det viskar som det ska ha. Plåster, ja. Det är som med paritjen. Ja. Klisterparitjen. Ja. Det må være det, ja. Heldig vil Guds gjøre akkurat. Ja, akkurat. Det blir ikke veldig, som det ser ut. Nei. Ja. Så jeg skal bare ha det frem i. Ja, nemlig, ja. Ja. Du er til samme fyre. Ja, det vil du si, ja. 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 Jo, det er jo til samme. Om Jesu Kristus. Mm-hmm.
släpper ut av gräsåker. Husavøren Karlon fer lokka meren opp at dansa. Hon dansar ikkje nek langkur. Hon nek vestna tvert her seinast og vikner. Hon hevd ikkje godt. Hon smakka langkur ni. Leie ringt. Hon sier åtje. Sitter bare og stærer ut i blåan heim til mest av tøyene. Det er jo bensje for at hun har haft en heila bløying. Nå bøyer hun etter av hver kanna. Vi da har kjent, og vi kjennes, og hun ganske har vært nøy til å kjenne meg, men det var bare vera. Det er en parter av løyene. Jeg er til så ung, du vet ikke hva den skokkluter er, vil la være. Så var det råd som man lade ta i holva kom jag klossnar. Ytla böt om det. Så ser man när man tvätt en skakklubb bort. Det ger man inte för människa. Jag vet inte vad. Sämn nästan. Jag kom från. Jag vet inte. Min sista stav. Tar man ner så är någon kan inte klara. Så tar man och säger som så jag heter. Hetta er bænt og ærn til kjemur endast að sjálf.